deg på? Herlig kjære da. Her er du. Rock'n'roll bandvenn. Det må være tiden, ass. Yes. Jeg har skaffet deg her en bag som er her. Nei, det er ikke snakket da. Skal vi spille inn litt? Ja. Yes. It's the first break of day one of bass recording. And of course, it is cold winter when we record black metal. The snow is falling down. I don't know if you can see it on the camera, but it's snowing. So, one track down, nine to go. And coffee is what keeps us going. Let's see, Paul's got some coffee too. I think. Coffee. Need some coffee, right? Coffee is what keeps us going. Excellent. Coffee. This is the studio. Mm-hmm. Not recording guitars today, but here's the bass. And good to go for track two. Hey Paul, what you doing? Burning my food. Multitasking man. Mm-hmm. Can't be a bass player unless you can brush your teeth on the couch, right? Got it. And watch TV. And watch TV. Mm-hmm. And how tired are you on a scale from 1 to 10? That tired, because we've been working how many hours today? 25. Well, 15 wouldn't be exaggerating. Okay. It's been a long day. Yes. Good day. It's been a good day. Mm-hmm. Uh-huh. Well, I'm going to say good night, and we'll work again tomorrow. Yeah, well. Nå har du også vært. Ja. Ja. Jeg vet ikke om du har siden du går på mørke eller lyshøft, men... Jeg går på mørke. Eller? Prøv da! Så ser vi. Hvis du ikke trykker, så tar vi nytt ting. Nye prøver. Ja. Ja. Megitar? Nei. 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 Det er kanskje vi skal ta opp med filmen som... ...filmer vår.
Der kan du ikke riffe så gjerlig. Vi må rone og være med bass-trommet litt mer. Vi kan jo gå og se på den. Høre hvordan det hørte ut. Kjempefin. Det er jo bare... Men når jeg tar den lett igjen da. Hele? Ja. Ja, hvis... Kanskje du kan spare på den da. Hæ? Vi sparer på den, og så tar vi den en gang til. Den går fort. Ja, greit. Greit. Det går bra. For det... Ja. Bare prøv å få til at når du... Altså, når du spilte her, så var det ikke mytegreier i det hele tatt. Og så borttakte den alt, så ikke ble det mytespektakel. Det er greit. Nå prøver jeg igjen da. Jeg synes samme igjen. Akkurat samme. Hva er det? Soloen helt da, få vekk trommet. Sammenlignet med. Ja, roen er her nå.